Statens viktigste oppgave er å sikre borgernes trygghet og sikkerhet. Det krever blant annet politi i stand til å drive effektiv kriminalitetsbekjempelse, en offeromsorg som ivaretar og sikrer trygghet til de som har blitt utsatt for kriminalitet, og god beredskap i hele landet. Forrige regjering gjennomførte en av de største reformene av norsk politi noen gang. Politireformen er stort sett vellykket og har løftet norsk politiberedskap til et historisk godt nivå. Politireformen har gitt landet et kvalitativt bedre politi, som dessuten er økt med flere tusen årsverk. Kvaliteten i etterforskningen er hevet, beredskapen mot terror og andre typer alvorlige hendelser er kraftig forbedret, og det er innført nasjonale responstider. Politiets etterforskningsmetoder har fått et kraftig teknologisk løft, sånn at politiet kan utføre langt flere oppgaver og mer politiarbeid før fra patruljebilen, ute blant folk og på åsted. Evnen til å avdekke og etterforske overgrep mot barn og på nett er kraftig forbedret. Måten etaten styres på nå gir en liten grunn til bekymring. Regjeringen har varslet at det skal bli opprettet 20 nye polititjenestesteder. Målet er nok ikke begrunnet i annet enn en gammeldags tenkning om hvordan politiet bør organiseres. Departementet har bedt om en utredning for å opprette disse tjenestestedene i distriktene. Minimumsbemanning ved alle tjenestesteder og opprettelse av nye passkontor. I tillegg har departementet bedt om en utredning av å redusere antall ansatte ved hovedsetene med 20% mot en tilsvarende økning ved mindre tjenestesteder. Siste del av dette, den utredningen, ble trukken. Men uansett så undergraver dette politireformen og skaper en uro i politietaten, noe som er behørig omtalt i media. Høsten har vist at ikke bare i politiet det er uro. Domstolene har slått alarm, og senest i går så kunne vi se at domstoladministrasjonen besluttet å stanse arbeidet med nye domstollokaler en rekke steder i landet. For ikke lenge siden så fikk vi brev fra landets sorenskrivere som ropte varsko. Sterke røster har pekt på at retningen utfordrer rettsstaten og maktfordelingsprinsippet. Det er noe som regjeringen ikke later til å la seg affisere av. Regjeringen Solberg foreslo å omorganisere kriminalomsorgen for å redusere byråkrati og øke kvaliteten i kriminalomsorgen. Dette innebar å styrke lokalt nivå, sørge for en helhetlig straffegjennomføring som sikrer progresjon og bedre rehabilitering. Det er beklagelig at forslaget ikke ble vedtatt, og understreker at det fortsatt er behov for å redusere byråkrati og innen kriminalomsorgen. Vi følger dette opp i vårt alternative budsjett. Regjeringen foreslår å utvide Romerike fengsel på Ullersmo som en del av erstatningskapasiteten for nytt Oslo fengsel. Regjeringen har etterpå lansert et forslag til løsning hvor fengselskapasiteten deles mellom 3 lokaliteter. I vedtak 507 av april i år så ga Stortinget regjeringen komme tilbake med en sak om plassering av nytt Oslo fengsel før endelig beslutning fattes. Vi venter på at regjeringen fremmer sak for Stortinget, og vil derfor utsette utvidelsen av Romerike fengsel avdeling Ullersmo, for dette må ses i en sammenheng. I Høyres alternative statsbudsjett foreslås flere grep for å styrke den sivile beredskapen. Det er avgjørende at politiet og sikkerhetstjenesten gis verktøy for å drive effektiv forebygging og avdekking av fremmed etterretningsvirksomhet og spionasje. Det foreslås derfor i vårt alternative budsjett mer penger til PST, mer penger til NSM. Digital sikkerhet er avgjørende for å ivareta velferdssamfunnet, viktige samfunnsfunksjoner og nasjonale sikkerhetsinteresser. Til slutt så foreslår vi å gi Redningsselskapet 20 millioner kroner til økt kystberedskap. Av dette så skal 16 millioner kroner gå til å opprettholde dagens beredskapsnivå. Redningsselskapet gjør en livsviktig jobb langs kysten. Deres tilstedeværelse skaper trygghet og redder liv. Nasjonal beredskap er sammensatt, men trenger derfor et mangfold av aktører, og Redningsselskapet er et godt eksempel. Vi håper flere støtter oss i dette. Sist vi vedtok budsjett, så var det omikron som plager oss. Nå er det en dramatisk krig på vårt kontinent som vekker størst bekymring. Men oppi alt dette så har vi den beste hensikt. Vi skal jobbe konstruktivt og peke på våre løsninger, utfordre der det trengs og støtte der vi er enige. Jeg ser frem til et videre samarbeid inn i et nytt år som får en mer dyster start enn vi alle skulle ønske oss. Til slutt så vil jeg ta opp de forslagene vi står inne i.